Hei, kjære velkommen tilbake til Mink Man, mitt navn er Norvin. Og i dag så er det mandag, det er en ny uke, og det er nye muligheter. Vi spiller Megavolts inn på en fantastisk server som heter Hypixel. IP-en er i beskrivelsen, så det bare gå ned der og sjekk det ut, helt klart. Det er en utrolig artig server, og jeg spiller veldig masse games inn på der. Oi, sånn. Dette er rett ned. Så uansett, vi skal få tak i noen iron her nå. Vi skal få tak i en del. Tenk rundt en halv stack. Så må vi også ha noen cobstone for å lage oss noen furnace. Og vi har en craft table. Oi, hvorfor går du inn i meg? Nei, ikke gjør det der. Ikke gjør det. Så, jeg spiller med shaders. Jeg hadde en video på det i går på hvordan du laster det her. Så hvis du lurer på hvordan du laster det sånn her, så er det bare å... jeg vil ikke ha den der. Så er det bare å sjekke ut videoen fra i går. Så får du svar på det. Skal vi se her nå. Hvor er det jeg ville da? Nei. Vi kan ikke komme oss der. Det er en energy chest. Hva er det den? You don't have an energy chest perk for the current class. Please per shit it. Eller sånn. In this up. Ok. Vet du, vi bare lager det her. Vi bare stiller oss her. Det tror ikke jeg bryr seg så veldig masse. For vi får nok til 4 furnaces her. Men selvfølgelig så er ikke jeg smart nok da. Til å huske på coal, selvfølgelig. Det trenger vi ganske mye. Så derfor tror jeg egentlig vi bare ødelegger litt av veggen her, rett og slett. Så bruker vi det en sted for. Det tror jeg kanskje tar litt tid også, men vi har ganske bra tid egentlig også. Vi har rundt 5 minutter igjen, eller blir nærmere 7 minutter egentlig, så vi har ganske bra tid. Selvfølgelig så trenger vi mer. Åh, vi trenger mer cobblestone. Da tar jeg bare 3 her da. Alright, så wooden, det holdt det massevis. Vi trenger ikke så masse. Jeg kuttet ut en halv stack med log her. Men vi trenger så absolutt ikke så mye wood. Men det går fint. Så vi skal lage oss en chestplate. En leggings. Boots. Og så skal vi lage oss helmet. Så skal vi vente med å ta det på, for det er ikke nødvendig akkurat nå, siden at det er bare nesten 4 minutter igjen, nærmere 3 nå. Vi har skeletten i en bue, faktisk. Vi trenger i alle fall en hjernesverd, så trenger vi craft table, hadde vi. Vi trenger sticks, hva vi skulle ha, det er lett etter. Vi må også lage en kiste da, må vi gjøre. Jeg vet ikke om folk kommer til å ta ting herifra. Men det får vi se. Det håper jeg virkelig ikke. Så vi kan ta oss og lage oss også en iron pickaxe. Vi setter den på 1, den på 2, den på 3. Og så fjerner vi oss med tingene vi ikke trenger. Hvorfor kan ikke jeg fjerne her sånn egentlig? Kan jeg hive den ut da? Kan jeg hive den ut? Nei. Ok, men da flytter vi bare inventoryen sånn der. Vi må også ta skeletten tingene her. Wood og sånne tror jeg vi trenger, så det putter jeg bare tilbake. Den på 3. Right click to switch between... Skeletten kompass, right click to switch between teams. Kan vi switche med noen? Åja, ok, nå er vi tracking, ja. Ok, vi kan switche med rød og blå og grønn og sånn. Det var det jeg mente, ok. Men det er jo bra. Forresten, nå som vi har nesten... Ja, vi har en god del minutter igjen, så kan vi ta oss og løpe ned i mineren, så kan vi mine litt rønne. Så vi venter til kanskje et halvt minutt igjen, før vi drar til... Det er kamp, for å si det sånn. Alright, så nå er det på tide å ta på seg gear. Og så går vi i fight, for nå er det 5 sekunder igjen til veggen dettene, og vi tracker... Er det rød som er nærmest, eller? Det er rød som er nærmest, så vi skal... Ok, prepare for fight, der kommer han, skal vi skjønne, han kommer allerede mot oss, han. Vi må ha teammate med oss. Kom igjen, Jeg klarer for... What? Jeg fikk ikke til å hit den en gang, jo. Det er fake, det hadde jo fullt armor også. Wow. Skjønner ikke, why, hvorfor, men uansett, jeg har satt på nytt gear her. Så vi kan bare craft oss det. Faktisk, skjønner, har vi tid til det her da? Ja, vi har tid til det, Går vi bare rett ut og bare YOLO, og så bare, nei, ok, den er grei. Sånn. Så,
Men kanskje vi kan gå til gul da. Det kan vi gjøre. Vi kan gå til gul. Det kan vi gjøre. Hva skjer med tordene å være? Hva skjer med tordene? Det uten torden. Ja, ja. Skit nå, det. Ok, vi går her da. Vi går her. Der. Kommer noen ned. Ok, jeg tror kanskje jeg kan distrahere ham, hvis vi bare... YOLO! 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 YOLO, kom igjen, kom igjen! Nei, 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 drap han, drap han, før han tar helt ting. Før han tar... Ja, vi tok den akkurat, ok. Vi den her, vi den her, vi kan ta han, vi kan ta han, vi kan ta han. Vi kan skade den ganske masse, vi kan skade den dritt masse. Vi kan skade den utrolig masse. Åh, oh, nice, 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 nice. Han skyter oss da, han skyter oss da. Det går fint. Ok, der døde vi, der døde vi. Men vi tok en, åh, vi tok masse. Vi tok super masse. Nydelig. Vi tok så ekstrem masse av den videoen. Det var bra. Åh, herregud, så bra. Vi tok kjempe masse. Vi kan nesten eliminere gulvet nå. Det er bra, det er bra. Det er bra. Ok, men det er Lex. Ja, Lex er på vårt lag, ja. Men ja, det. Ok. De skriver masse chatten her, jeg tror det koker med hacker her, ass, på strømmeren her. I alle fall i game-moden her, da. Det tror, ass, i noe til en så populær game-mod. Der er rød, det er vi som er rød, selvfølgelig. Ja, det er på grann det, men vi tok gul så ekstremt masse. Vi tok gul så ekstremt masse. Oi, der var det en. Det var en grønn. Ta grønn. Ta grønn. Kom igjen. Men det der ligner seg fra, ja. Ok. Det må være en klasse, da. En klasse. Oi, ta den. Ja, vi tok hjem, vi tok hjem. Der, skal dere ha noe? Der, vær så god, ta det der. Jeg trenger ikke det. Vi tok en. Nydelig, vi tok en. Nydelig. Ok, ok, gul og grønn eliminert. Hvit eliminert, men blå gjenstår. Og det der som er blå ut i dag. Oi, hva i kjorteste? What? Ok, skal vi ta blå eller gutta? Skal vi ta blå? Jeg tar blå. Kom da, ta blå. Vi må gå en annen vei, gutta. Går her, gjør vi. Vi går her. Vi går gjennom veggen! Vi bryter veggen! Bare gå gjennom veggen! Bare gå gjennom veggen! Kom igjen! Ta dem! Nesten ingen igjen! Ta han her, ta han her, ta han, ta han! Ta han! Ja, han kan ikke respawne mer, nydelig! Nydelig, men det var... Nei, han andre tok en, og vi som egentlig skulle ta han! Nei, nei, nei! Ok, der er en person, der er en person. Der er flere personer. Ta han, tar exit på han. Fikk vi en boost da. Åh! Ta han igjen, ta han igjen, ta han igjen. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ja da, se her vet du. Nå tar vi han. Enkelt, og vi tok han vet du. Herlig. Herlig. Wow, det var gul det der, det var gul. Oh, you did died! Nei, da kan jeg ikke respawne. All greens are dead, deathmatch in 10 seconds. Det er ikke bra, det er ikke bra. Ok, her har vi boots, det må vi ha. Det er bra. Ok, så vi må komme oss midten her, for nå er det deathmatch, du nødvendigvis. Jeg tror faktisk jeg aldri kommer til deathmatch før. Snakk om å være nervøs, herregud. Jeg er nervøs. Det var rød, men hva ish, det ser jeg nedre på meg. Ok, men der var en rød som tracker en annen spiller. Vi skal i hvert fall klare å vinne, hvis vi klarer å vinne. Gul er flere enn oss, dem er det. Men er de gala opp, eller er de ikke gala opp? Der sier jeg at det er en grønn vi skal ta. Ok, nå får vi explosive arrows. Det vi kan gjøre, ja. Der. Ok, nå må vi begynne å bare springe litt igjen, for nå ser det ut som det kommer. Er det rød? Det der er gul. Det der er gul! Det der er gul det der også! Spring! Hjelp! Hjelp! Ja, men skit nå, jeg mister hunger, så jeg er død! Nei! Vi skal vinne! Nei! Gud, den, se der! Her er det skikkelig krig også! Å, herregud, vi kom oss utrolig langt da. Det gjorde vi, vi kom oss steinlangt. Det er kult, det er kult. Skal vi skjønne, jeg må drage dere her, kanskje. Ja, dragen dere her. Utrolig kult med shaders, ass. Shaders er nydelig, rett og slett. Shader her. Å, der står det faktisk folk også. Jeg tror faktisk de camper bare, rett og slett. Men hvem driver med tida? Men yes, uansett, jeg må si tusen hjertetakk for dere så på videoen her.
Dere får trykke på tommelknappen, det har vært superhyllt om dere kunne gjort. Dere får kommentere hva dere syns, om at jeg bruker shaders i stedet for vanlig Minecraft. Eller det er jo vanlig Minecraft, bare at jeg bruker noen sånn shaders-pack som gjør at Minecraft i min forstand 200% mye mer smoothere. Samme sier tusen hjertelig takk for å se på videoen. Klikk igjen en like, kommenter, abonner og snakk i morgen med søndagen tirsdag. Mitt navn er Norvin. Ha det bra.